Men jeg skal egentlig begynne motsatt ende av det vi skulle prate om. For Torbjørn hadde lyst til å utfordre oss litt om de etiske problemene med en mest mulig forskjellig fordeling. Men jeg tror det mer fruktbart å starte i motsatt ende og spørre oss om det ville vært legitimt og akseptabelt hvis alle hadde fått lik eller tilnærmet lik fordeling av godene, uansett hva man presterer. Og i hvert fall for egen del så kjenner jeg ingen som da vil mene at det er en akseptabel måte å fordele godene på. Selv ikke de mest radikale vennene mine mener at det er, at de er rettferdige. Kan enda det si mest om min omgangskrets, men alt i alt så tror jeg at det er et eller annet iboende menneske om at det er ikke akseptabelt at man får en fullstendig lik fordeling uansett. Og det beste eksempelet, for egentlig også underbyggende, det er å se på de tilfellene hvor man har forsøkt forskjellige radikale sosialpolitiske eksperimenter, hvor man da har en lik fordeling. Og da tenker jeg ikke på de tilfellene hvor man har prøvd en mislykket form for kommunisme, for det er jo det er ikke så veldig frivillig valgt. Men hvis man ser på kanskje det beste eksempelet på steder man har forsøkt en lik fordeling ut fra frivillig valg, det må være de israelske kibbutzene. Der har man også et samfunn hvor medlemmer frivillig slutter seg til samfunnsordenen og går da med på at man skal fordele godene likt, ha en lik demokratisk deltakelse, og rett og slett at det skal være en veldig høy grad av likhet. Og det man har sett der, det er at selv de mest fanatiske likhetsforkjemperne, de mest idealistiske sosialistene, har problemer med å få til en samfunnsorden hvor det er en lik fordeling av godene. I dag så er det jo sånn at 80% av kibbutzene er kapitalistiske på en eller annen måte, hvor de har akseptert privat eiendomsrett, ugjenfordeling av lønninger, og også at folk sitter igjen med forskjellige ytelser fra hva de har prestert. Og en annen viktig ting som jeg tror er veldig greit å få fram der, det er at det aldri har mer enn 10% av befolkningen i Israel sluttet seg til kibbutzene. Det tror jeg sier noe ganske grunnleggende, og at det er intuitivt galt med den likefordelingen. Betyr det at radistene tok fullstendig feil? At det er helt umulig å få til et samfunn med veldig få likheter? Jeg tror det kanskje er umulig. Ellers så kan man gjøre sånn som en sosiobiolog som heter Edward Wilson har sagt. Han har sagt at sosialistene tok ikke feil. Men problemet er at et så radikalt system, det forutsetter en helt annen biologi. Og det mennesket har en genetikk som maur. Og han sier at problemet er ikke at de sosialistiske teoriene er gale, men at sosialistene har brukt det på feil dyreart. Og nettopp derfor, fordi folk er forskjellige, så tror jeg at det vil være umulig å få en eller annen form for likt resultat. Folk vil foreta forskjellige valg. Noen vil ta dårlige valg, andre vil ta gode valg. Og det vil selvfølgelig få ulike resultater. Og derfor så er jeg etisk sett litt skeptisk til ideen om materiell likhet. For det innebærer at du har en stat som vet bedre hvordan man skal fordele godene enn det som er utfallet av menneskelig samhandling. Et annet problem, synes jeg, med den likhetsideen, det er at det er et veldig instrumentalt syn. For det betyr at politikerne kan skalte og valte med folks liv og eiendeler for å oppnå et bestemt samfunnsresultat. Det synes jeg er en trussel mot ideen om et myndig, ansvarlig menneske som tar ansvar i dårlige tider, men også ser muligheten til å forbedre seg hvis man da gjør et dårlig valg. Og derfor er jeg også veldig skeptisk til hele ideen om utjevning. Men så har jeg da selvfølgelig fått spørsmålet. Betyr det at jeg synes alle former for likhet eller ulikhet er uproblematisk? Betyr det at ulikhet ikke på en måte utgjør noe problem? Det tror jeg blir feil. Men jeg tror at i et liberalt demokrati, hvor det er grenser for politikk, så er det rett og slett også begrensninger på hva du kan gjøre. Jeg tror at hvis du ser på ulikhet som et problem, så tror jeg det er mer relevant å spørre hvorfor ulikheten oppstår, enn at det er ulikhet. Og det er klart at i en del, særlig afrikanske land, hvor det er en veldig høy grad av korrupsjon mange steder, og undertrykking, og ulikhet er et resultat av de mekanismene, så er det selvfølgelig problematisk. Men hvis man ser på norske forhold, som vi da har blitt bedt om å gjøre, så tror jeg også at problematikken rundt ulikhet er verre. Og jeg tror heller ikke at en større fordeling er en mer progressiv skatt. Da vil det være løsningen på de ulikhetsproblemene man ser i Norge. For det man særlig ser i vårt land, det er at de som er på en måte på bunnen, da, hvis man skal bruke et så negativt ord, det er ofte folk som er utenfor arbeidslivet, og som ikke har mulighet til å få egen inntekt, enn gjennom trygdeordninger.
Og da tror jeg kanskje ikke løsningen da at du får en større omfordeling eller en større utjevning, men kanskje at man må se på andre ting, for eksempel en mer liberal arbeidsmiljølovgivning og et mer fleksibelt arbeidsliv. Men mitt poeng i hvert fall da, så, og det synes som jeg målbærer på en måte her, det er at jeg mer opptatt at man har da rettferdige spilleregler enn at man har et bestemt resultat. Jeg tror det er ganske så godt som umulig å få til en lik fordeling, og da må jeg da heller finne ut hva er det som er akseptabelt av spilleregler for samfunnet. Og jeg skal selvfølgelig ikke utelukke at hvis det er, vi skal se på en del land hvor det er enorme forskjeller, hvor noen få er veldig rike, og hvor den store majoriteten er fattig og lider og har problemer, så kan man selvfølgelig ikke underslå at det er et problem. Men da er jo også spørsmålet, er det da ulikheten som er problemet, eller er det da velferdsnivået som er problemet? Når det er sånn at folk ikke har mat på bordet, er det sånn at de er forbanna på de som er rike, eller er de forbanna fordi de ikke har mat på bordet? Så jeg tror at hvis du skal se på problematikken da, i særlig land hvor det er store forskjeller, så må man også analysere dypere om det er ulikheten som er problematisk, eller om det er da andre forhold. Så er det sikkert noen som vil si at ja, men i Norge så har vi en spesiell tradisjon for likhet. Så var det at Torbjørn var ute i Klassekampen og mente seg feilsitert der, men i hvert fall så er det mange som da mener at likhet er en veldig spesiell tradisjon innenfor det norske samfunnet. Og det er nok en til dels sannhet, var en som påpekte en sosialantropolog, at Norge er blant de få stedene i verden hvor ordet lik eller likere er forbundet med noe positivt. Og det er bare å høre på en del dialekter hvor det snakker om at det går likere nå, så ligger det altså i selve språket at det å være lik, det er rett og slett positivt. Men er det noe som er spesielt særegent norsk? Er det en verdi som er såpass viktig at den liksom bør oversikre alle andre hensyn? Det tror jeg heller ikke. For det finnes også andre verdier i samfunnet og andre tradisjoner i Norge. For eksempel så er jo også statskirken en tradisjon i Norge. Ser likevel ikke at det er et verneverdig fenomen. Og det finnes også igjen andre verdier, som for eksempel å klare seg selv. Det er også en verdi som mange mener er typisk norsk. Og det kan da også stå i strid med selve den likhetstankegangen. Og jeg synes også kanskje at selve målet på suksess, hvis det skal måles i likhet, så er heller ikke det veldig problematisk. Eller så er det selvfølgelig ikke uproblematisk. For det å få likhet betyr ikke nødvendigvis at de som er fattige får det bedre. Det kan også bety at de som er veldig rike får det veldig mye verre. For eksempel i forbindelse med finanskrisen, så er det jo en del mennesker som har penger plassert på børsen. Og det er ingen hemmelighet at de har fått en litt verre tilstand, hvor børskursene har rast. Og man kan jo da argumentere med at ja, nå har de rike blitt fattigere, da har de fått mindre likhet. Men skal vi da liksom gni oss i hendene og si at yes, dette er kjempebra. Og det finnes også sikkert u-land, hvor det er sånn at folk har en veldig stor grad av likhet fordi alle er fattige. Jeg tror heller ikke det er en veldig ønskelig tilstand. Og hvis man også ser på land, hvor man har prøvd å se på graden av ulikhet, og begynner å sette de landene ved siden av hverandre, så ser man for eksempel at et land som USA har en like stor grad av ulikhet som Ghana. Men jeg tror heller ikke det er noe veldig stor tvil om hvilket land man ville foretrukket å leve i. Og da er det ikke Ghana. Og hvis man da skal oppsummere da, så tror jeg da at likhetstankegangen, eller målet på suksess i form av likhet, det er en tankegang som etter hvert man bør være forsiktig med. Jeg synes også at det er veldig problematisk ut fra mer menneskelig hensyn. For hvis man da ser på likhet som det endelig store målet, så betyr det jo da også at man sier at det materielle er viktig for mennesker. Men hva med andre ting, for eksempel stolthet og egenrespekt? Er ikke det også verdier som er sentrale? Som man da heller ikke kan få gjennom materiell likhet. Og på toppen av det hele, så tror jeg også at du må se på hvilken politikk er det som fremmer likhet. For selv om vi da skal komme frem til en enighet om at likhet er bra, så tror jeg heller ikke har gitt at en bestemt politisk løsning i den største graden av likhet. Det er bare å se på dagens regjering. Selv om vi har da en regjering som kanskje er den mest radikale siden 2. verdenskrig, og hvor man har satt i gang enormt mange tiltak, en mer progressiv beskatning, så er det veldig mye som tyder da på at forskjellene øker i samfunnet, og at vi har fått større fattigdom da. Jeg tror heller ikke det er sånn at alle likhets, eller måter å utjevne likheter på, er fornuftig. Hvis dere så for eksempel på Dagsrevyen på fredagen, så hadde jeg et veldig godt oppslag som illustrerer nettopp problematikken med å sette i gang store utjevningstiltak. I Nord-Trøndelag så hadde de innført en ordning hvor alle elevene hadde fått rett til gratis PC, fordi man mente at dette var et veldig godt tiltak for å jevne ut forskjellene, så ikke
folk kunne kjøpe seg 50 skoleferdigheter ved å få råd til å kjøpe en PC. Men resultatet av å innføre gratis PC, det var at de elevene som i utgangspunktet var dårlige, gjorde det enda dårligere, fordi de var mer opptatt av Facebook og chatting enn da å følge med på timen. Så mitt poeng er at selv om man da mener at likhet er bra, så er det ikke gitt at de venstresosialistiske løsningene er det som gir mer likhet. Men jeg håper i hvert fall at folk ikke sitter igjen med et inntrykk at jeg synes Norge er et helt forferdelig land å leve i. Men jeg tror at for å forklare Norges suksess, så kan man ikke bare se på likhet. Vi er et land hvor det er høy grad av demokrati, privat eiendomsrett, frihet, homogen kultur og så videre. Jeg tror at de faktorene er minst like viktige som at vi har det likt. Og inntil videre, inntil noen klarer å finne veldig gode grunnige undersøkelser på det, så støtter jeg meg fortsatt til slagordet om at det er bedre med en elendig fordeling av likhet enn en lik fordeling av elendighet. Takk. Mitt navn er altså Kalle Mone. Jeg blir presentert som ledet senter som undersøker den nordiske modellen. Jeg vil bare si at jeg, vi undersøker blant annet den nordiske modellen. Så bare det sagt. Jeg kan godt gå nærmere også. Hører du meg nå? Altså jeg skal si litt om temaet, men jeg skal først si det som blir bedt om å svare på noen spørsmål. Og det første spørsmålet vi blir bedt om å svare på, så er jeg sikker på at jeg kommer til å svare, det er om ulikhet i seg selv er farlig. Er det en ulempe? Er det noe negativt? Og spørsmålet blir stilt slik om det er noe farlig om de rikeste blir rikere når ikke de fattige blir fattigere. Det er en litt luremåte å stille spørsmålet på. Men nesten alle steder som har hatt stor økning i ulikheten, fra for eksempel 70-tallet frem til i dag, har hatt en økende ulikhet der de laveste inntektene har falt. USA for eksempel er et klassisk eller typisk eksempel. Så jeg kan ikke ta stilling til spørsmålet ved å lage en ønsketenkt situasjon der ulikheten bare skapes ved at noen får det bedre, ingen får det bedre. Men selv i det tilfellet mener jeg at det er problemer i et hvert samfunn som får store forskjeller. Og det er først og fremst knyttet til offentlige goder, som er en stor del av et moderne samfunns samlede forbruk, som betyr mye for folk. At det er mye vanskelig å få til gode tilbud og offentlige goder når folk er veldig forskjellige og har veldig forskjellige behov. Det tror jeg er en viktig grunn til at ulikhet i seg selv har større betydning enn det at det er forskjeller på folk. Det at man får mindre av andre ting som betyr mye for folks liv. Det er vanskeligere å få til en koordinert tilgang på eller tilbud av offentlige goder som folk setter stor pris på. Men det ser man også i sammenlignende studier på tvers av land, at land med store forskjeller har mye mindre av det som blir regnet for offentlige goder. Det er det ene. Det andre spørsmålet jeg blir stilt, eller som jeg blir bedt om å svare på, det er om vi må godta mer amerikanske forhold, økende ulikhet, enten er noe like det eller ikke. Der vil jeg svare at mye tyder på at kapitalismen er et veldig fleksibelt økonomisk system. Den rommer muligheten for at Sverige konkurrerer på lik linje med USA. Og det er veldig store forskjeller på Sverige og USA. De er på det samme verdensmarkedet. De belønner sine arbeidstakere, sine direktører, sine eiere på veldig forskjellige måter. Likevel så ser det ut at de konkurrerer like effektivt. Japan er et annet eksempel. En japansk direktør har en tiendepart av en tilsvarende direktør fra en tilsvarende stort selskap i USA. Begge to kan ikke ha et riktig lønn. Og det ser ikke ut til